utallige eksempler på debatten hvor politikere har stått og sagt at vi skal bare 3-4 øre opp. Så kan man jo også si at de lente seg på informasjon fra Statnett og via konsesjonssøknaden deres som også garanterte det samme. Og så har vi jo eksempler, altså Sindre Vig Nordby hadde jo en veldig bra klipp ute på sin kanal nå, hvor han kryssklippet Espen Barth Eide som sa at vi taper enorme penger på å ikke selge overskuddsstrømmen vår, en overskuddskraften vår, til utlandet. Og vi kommer jo aldri til å få industri til å fylle opp dette overskuddet. Og et par år senere, kryssklipp, vi har ikke nok energi til å dekke industrieventyrer, behovene våre. Så er det jo også disse tingene her med tidligere olje- og energiminister Tord Lien, som i 2013 sa følgende. Hvorfor det skal bli bygget flere kabler, så var målsettingen å få opp prisen på strøm i Norge. Og dette gjentok også direktøren for Statnett, Aukelund, i 2015. Droppes utlandskablene, blir det heller ingen vindkraftsatsning i Norge. Fjerner vi kablene, vil strømprisene gå ned, og da er det ikke nok økonomi i prosjektene til å sette opp vindmøller. Så her er det så mye materie, spesielt på 2010-tallet, hvor ting foregår igjen da, litt utenfor den offentlige debatten, og ting blir vedtatt, vurdert, analysert på 2010-tallet, og er ikke noe del av noe valgkamper, som jeg kan erindre på 2010-tallet. Det var ikke noe del av, spesielt stor del av den offentlige samtalen. Nei, altså, jeg vil ikke si energipolitikken er på villebeie. Jeg snakker ikke sånn. Jeg er ute etter å forstå hvordan det energipolitiske lederskapet tenker på forskjellige tidspunkt. Mm. Og du kan si at jeg kan komme tilbake til det med utenlandskablene, for at jeg så klart er et veldig viktig spørsmål. Men det som kan du si gjorde meg interessert i dette nå, det var jo at jeg holdt på å studere forholdet mellom England og Nederland i forbindelse med industriell revolusjon, og fant det da ut at Nederland var den første kapitalistiske land i verden. Ikke sant? Første børsen, det var der Rembrandt, altså det var sentrum for kunsten, altså alt det nye oppstod i Sovjet i Nederland, det var den ledende tekstilindustrien, tekstilprodusenten, det alt sammen foregikk manuelt. Mm. Men så kom da bomullsindustrien og maskinen i England, og vannhjulene og alt det der, og England feide Nederland av banen som ledende industrinasjon. Og hva var den store forskjellen på de to? Jo, England hadde vannkraft, som de kunne bruke hele året, som kunne drive disse vannhjulene, som var maskinen som drev, eller som var motoren som drev de første bomullsmaskinene helt fram til 1820. Mm. Mens Nederland hadde selvsagt ikke en eneste sted de kunne plassere et vannhjul, fordi det var alt for flatt. De hadde ikke tilstrekkelig fall, sånn at det var ikke mulig å drive vannhjul. De var nødt til å lene seg på vindkraften. Og problemet med vindkraften i industriell virksomhet, da som nå og inn i evigheten, det var jo det nederlenderne da klagde over. Den er så lite forutsigbar. Og den kommer på noen tidspunkter av dagen, og andre tidspunkter er den ikke, og så er det store deler av året hvor det ikke finnes noe. Du kan ikke bygge en tekstilindustri på det. Og dessuten så kan du ikke lagre vindkraft. Alt dette ble jo slått fast som et komparativ ekstrem ulempe for Nederland allerede på det tidspunktet. Og så begynte jeg da å lese norske offisielle dokumenter og begynte å få liksom en følelse av hva diskusjonen gikk på her. Og da var det altså en merkelig oppdagelse for meg, i og med at jeg ikke hadde følt debatten så nøye, å se at det offisielle Norge hadde parkert vannkraften på sidelinjen som en fremtidig satsingsområde, men hadde gjort vindkraften på land og til sjøs, men særlig da på land på det tidspunktet, til det sentrale. Og det var det jeg lurte på. Altså, hvor kom den ideen fra? Og hvilke tenkemåter om Norge og norsk geografi og norsk historie var det som gjorde den satsingen mulig? Er det ikke bare å følge pengene her, da? Så enkelt som det? Nei, jeg tror ikke det. Det er klart at pengene er veldig... Altså, det er ikke bare pengene, fordi... situasjonen var jo, eller er jo at i Norge så har man
vernet nesten 400 vassdrag. Det en politisk beslutning. Alle vet at dersom de hadde opphevet den verningen, så kunne Norge produsert enormt mye mer vannkraft. Altså en politisk beslutning. I for seg ikke noe med penger å gjøre, men fordi at det norske folket og alle politikere ønsket å ta vare på det norske vannlandskapet, og ikke minst Elver og sånt, fordi at det en verdi. Dernest så var det jo diskusjonen da også, hvorvidt det var mulig å modernisere de eksisterende vannkraftverkene, for at store deler av vannkraftinfrastrukturen er ganske gammel, altså 50 år, opp imot 80 år, noe selvsagt nyere, men mye av det gammelt. Og det hadde jo vært en diskusjon lenge. Og noen mente at det var mer potensial i bare å fornye og så å si strømlinjeforme en del eksisterende vannkraftverk, så ville det produsere langt flere TWh per år enn noen plan for norsk vindkraft. NVE var uenig i den analysen, mente at det bare var 5 TWh. Noen forskere i NTNU mente at det var et eller annet sted over 20 TWh. Altså en uenighet. Det blir, tror jeg, for enkelt å redusere også det til kun et pengespørsmål. Kan jeg bare skyte inn, altså kraftselskapene har jo virkelig et insentiv her å selge vannkraften sin for en mye høyere pris enn det de gjør uten utlandskablene, og for å få utlandskablene så kan du ha vindkraften til å holde prisen nede når det blåser, men når det virkelig ikke blåser, og ikke i Europa, så kikker vannkraften inn, og da tar de disse toppene. Så de tjener enormt med penger på når strømprisen er høy. Den kan vi eksportere rett ut. Og der kommer igjen også kjernekraft, når den da ligger da som en sånn seng i bunnen av markedet, og bare gir konstant strøm, så ødelegger jo det for dette lukrative vanneksportprosjektet, hvor man da skal alternere mellom vind og vann? Nei, jeg synes at du nå hopper for fort på en måte til, eller du hopper for, her må man, for å virkelig forstå hva som skjer da, og hvordan politikerne på dette feltet har håndtert det grønne skiftet og vannkraft kontra vindkraft de siste årene, så mener jeg at man må gå dypere ned i materien, rett og slett. Fordi at det jeg har gjort da, jeg har jo prøvd å rekonstruere hvordan forskjellige dokumenter opp igjennom har beskrevet for eksempel potensial innenfor vannkraft og potensial innenfor vindkraft. Og da er det jo en merkelig ahysterisme her også på et vis, ikke sant? Fordi at alle vet jo at det norske vannet er helt spesielt i Europa og i verden. Det regner 300 000 liter hvert eneste døgn i hodet på hver eneste nordmann. Dag etter dag, år etter år. Enorme mengder. Det er ikke noe, altså, det er fenomenale mengder, ikke sant? I tillegg så vet vi da at en femtedel av Norge er over 900 meter høyt. Altså, det er alltid et fall. Mm. Og jeg mener, hydroenergi, det er en produkt av mengde og fall, ikke sant? Og så vet vi at det er isbjerg i fjellene, som gjør at dette er naturlige vannmagasiner. Du slipper å lage demninger, fordi at naturen har demmet opp for oss. Det kommer hver vår. Helt sikkert. Vi vet at vannet er slamfritt. Det betyr at turbinene har en enorm levetid. Så de må nesten ikke reparere, så nå holder jeg litt. Da. Mens jeg har jo vært og sett på norsk bistand i Østpakistan, oppe i grensen mellom Pakistan og Afghanistan, hvor kverner i sin tid testet ut, da de var verdens femte største produsent av turbiner, de testet ut den beste turbinen i verden, bygd av det beste stålet, og hele den turbinen var most i stykker i løpet av en eneste sesong. Dette var på begynnelsen av 2000-tallet. Av stein, av alt sånt som kom susende ned med vann, ikke sant, fra Himalaya. Ja. I Norge er det ikke sånn. Ja. Det betyr at du har en levetid på den norske vannkraftverkene som er fantastisk, og derfor det er blitt så ekstremt billig å produsere den. Sånn at alle disse, og det at det renner overalt i alle fylker, så å si.
Det er ikke bare sånn at det er en liten region. Nei, fra nord til sør, ja, det er litt mindre nord da, men særlig i sør og Østland og Vestland og sånn, så er det, Norge er jo, det er jo altså det er kraft overalt, ikke sant? Så bare begynner å vente på å bli utnyttet. Så spørsmålet for meg er der, hvorfor? Og dette, hvorfor skulle ikke pengene, hvis man tenker bare at det er penger, hvorfor skulle ikke pengene like gjerne være interessert i dette? Mm. Hvorfor er det ikke sånn at en eller annen nasjonal strateg satt seg ned og sa, ok, vi har vernet 400 elver, fint, det kan vi fortsette med, kanskje. Vi kan også kanskje spørre noen om, skal vi dem opp en eller to, så slipper vi å ødelegge fjellene, eller fjellheimen, det er mulig å tenke seg. Men la oss si at man bare tenker på de, alle de vassdragene som er kontrollert. La oss si at vi tenker helt nytt om de vassdragene. De ble utbygd for et helt annet formål på en helt annen tid. Da var nødt til å produsere for fabrikken der, for gårdsbruket der. Nå er alt annerledes. Nå kan du produsere for datacenter, eller for europeiske markeder, norske markeder. For at nå er strømmen flyttbar på en helt annen måte enn det var der, for at det koster mindre å transportere den ledningsnettet. Du kan... Ingen har villet ha tenkt på, ok, la oss tenke helt nytt. La oss rive, hvis det nødvendig. Kjører vi vannet gjennom 10 turbiner i stedet for en, i det samme vassdraget. Pumper det opp igjen, kjører det gjennom 10 til. Hvorfor er det ingen som gjør det? I stedet så snakker man om vi må bygge vindkraft på fjellet, eller vindkraft her og der, som alle vet er en teknologi som har veldig kort levetid, som alle vet har forurensning av sin egen type, av egen en spesiell type, og som selvsagt alle vet også ødelegger hva som har vært uanfruelig natur. Det er det første, altså det synes jeg er det første spørsmålet man bør stille. Hvorfor er det ingen som gjør det? Når det vil være i tråd med hele Norges historie, som jo er bygd på vannkraften fra tømmereksporten på 1500-tallet opp gjennom hele Norge var det landet i verden som hadde flest møller per befolkning på 1800-tallet. Var det landet som først fikk elektrisk kraft og elektrifiserte landet. Det var to av tre nordmenn hadde jo lys elektrisitet i 1920 med sperre. En av tre amerikanere og en av tre svensker. Altså Norge var verdensledende. I 1929 var det 2000 kraftverk i Norge. I Egypt er det ett. Hvorfor i all verden er det ikke at hvorfor sier man? Norges geografi er unik. Vi har en krafttilde som er overalt, og som de fleste, hvis man skal tro klimaspådommene, vil ha en gullåre, men en gullåre som aldri blir ødelagt. Tvert imot ser det som vil bli mer og mer i den, ifølge klimaforskere. Hvorfor? Så dilemmaet er at vi i stedet for å ødelegge natur da, med å bygge ut mer vannkraft, eller effektivisere den vannkraften vi allerede har, så raserer vi også natur med vindkraften, som er langt mindre stabil, mindre effektiv, kort levetid, og så sannsynligvis også kaper en mye større areal enn en utbygging av et... Altså, estetisk og konsekvensene for naturen er nok mye, mye større for disse vindturbinene enn for vannkraft. Ja, og her, men her kan, for meg kan folk mene hva de vil om for vindkraft, for vannkraft. Mitt spørsmål er bare, hvorfor er det ingen, hvorfor har ikke Norge som land prøvd å gjøre en ordentlig sammenlignbar undersøkelse av potensialet til vannkraft utnyttet på forskjellige måter, og potensialet til vindkraft? Det er deg, men dette er den stikk motsatte av NHO-sjefen. Handler i panikk? Nei. Dette er natur som har vært der fra tidenes morgen, som vil bli der inn i evigheten. Og så står vi da ved et skifte, de kaller det grønne skiftet. Det kan man diskutere hva det betyr, men det er det det kalles. Og så diskuterer man ikke styrken eller potensialet til de ulike virkelig grønne energikildene i det hele tatt, så å si. Man bare hopper over hele historien og hele særtrekket til Norge, som alle mener er det særtrekket, som mener er et av de viktigste historiske særtrekkene. Og det var ikke minst tilfellet da Norge ble en egen stat, ikke sant? Det var ikke noe annet de snakket om.
det går en bølge av håp gjennom landet, så hadde de begynt å forstå at Norge satt på Europas fremste vannkraftmuligheter. Det var det som skapte den industrielle revolusjonen virkelig i Norge. Det var der folk, var det som var motoren som drev hele samfunnet, ikke sant? Spørsmålet du stiller er hvorfor, men er det ikke igjen da, altså, er det ikke for mye penger i vindkraftbusinessen gitt at det er så mye subsidier, utlandske interesser og kraftselskapene som igjen kan tjene mer når det ikke blåser i Europa? Og så kan man da gå til neste spørsmål og si at ja, det er klart at her spiller penger en rolle. Ja. Og en av grunnene til at mange er mer interessert i vindkraft enn i vannkraft, er jo at når det gjelder vannkraft, så har man i hvert fall hatt et regime for eiendom som er mindre attraktiv for investeringsvillig kapital, fordi at du har hatt denne hjemfallsretten, ikke sant? Altså at etter så mange år, så skal det man bygger ut tilfalle staten, altså en slags gratis ekspropriasjon, som jo har vært en veldig stor fordel for Norge, vil mange si. Altså, det gjelder jo ikke innenfor vindkraften, og det er jo heller ikke sånn at de fleste vil ha konsesjon på vindkraften, for etter 40 år så er jo ikke vindmøllen brukbar lenger, så de må skifte den ut uansett. Mens vannkraftinstallasjoner har en helt annen levetid. Så ja, det er klart at internasjonal kapital, og du har en helt annen frihet innenfor vindkraftområdet enn innenfor vannkraftområdet, som er mye mer regulert, og som er en mye sterkere historie, som er en mye sterkere tradisjon, og hva man forventer, hva man ikke forventer, hvor man skal oppføre seg, og så videre. I hvert fall så er det det fortsatt. Så ja, det er jo ikke tvil om det at her, jeg mener, BlackRock kjøpte jo vindkraftpark, ikke sant, på Gullesletten. Ja. Solgte den på 5 milliarder til en Eveny, og tjente masse penger på å da få tilgang til norske subsidieregimen i en periode. Er ikke det mye av dette hele problemet her med dette liksom enorme, kostbare og åpenbart lukrative klimakomplekset er når politikere, maktmenn og milliardærer begynner å involvere seg i disse tingene her? Jo, men jeg mener at alt det der spiller en rolle, men samtidig så har vi i Norge da, fortsatt, vi har et politisk system med valgt i Stortinget og med mange politikere som er opptatt av disse spørsmålene, som også kan en del om disse spørsmålene, for at dette har jo også en veldig sterk lokal komponent, ikke sant? Veldig mange politikere på Stortinget har vokst opp i kommuner og i fylker, hvor de vet at disse fylkene, disse kommunenes velstand og historie er uhyre nær knyttet opp til energiutnyttelse, ikke minst av vannkraftutnyttelse. Så det er grunn til å tro at det er mulig at Norges nasjonalforsamling da kan ta et nasjonalt perspektiv på et så viktig spørsmål, som da kan endre forholdet mellom samfunnet og naturen da, hvis du plutselig nå begynner å gå i helt andre retninger med hensyn på hvilke type kraftkilder du prøver å utnytte og kontrollere. Så derfor så har jeg en... Jeg forholder meg fortsatt til det først og fremst til det politiske landskapet her, da. Og hvordan er det de tenker om dette? Og hvordan er det mediene tenker om dette? Hvordan er det journalistene tenker om det? Hvordan er det offentligheten i det hele tatt diskuterer det? Så vil BlackRock's og andre internasjonale investeringsfirmaers økonomiske interesser, det er på en måte en helt annen skål. Ja da. Men har det vært en offentlig debatt på skal vi offre fjellene og landskapene våre for vindkraft versus legge flere vernede elver i rør? Altså, hvis svaret er vi må ha mer energi for å bygge batterifabrikker eller datacenter og alle disse tingene her, ok, hva gjør vi? Den debatten har jo ikke kommet til syne på 2010-tallet, og har heller ikke vært noen valgkampsaker, sånne store... Nei, det har ikke vært noen debatt. Dels fordi at mange oppfatter det som en slags heldig prinsipp og en heldig beslutning, som man ikke bør gjøre noe med. Begynner man å fikle med det, så kanskje det åpner man en slags Pandoras eske, og man andre ikke hva som kommer til å skje, ikke sant? Er det så to ting som er sånn politisk selvmord? Det er å begynne å snakke om bistand og kutte i det, og sette flere elver, vernede elver i rør, da er du ferdig. Ja, men spørsmålet er, behøver man å... Altså man kan godt selvsagt bør landet diskutere det, som alle andre spørsmål. Det er jo et reelt valg.
skal vi ødelegge Fjellheim hvis det sånn der? Skal vi ødelegge, hvis, vi, hvis det sånn at presset for å bygge ut mer og mer kraft bare øker, så må man jo kunne diskutere det. Skal vi ta flere elver, eller skal vi ødelegge Fjellheimen? Men mitt poeng da at man har ikke gjort en skikkelig analyse av hvilket potensial som ligger i de elvene som allerede kontrollert. Hvis man kontrollerer dem på en moderne, oppdatert måte, gitt de kraftbehovene som man i dag har, og gitt de fordelingsmetodene som nå finnes når det gjelder den kraften som blir produsert. Mm. Og jeg mener, man kan, altså det finnes jo steder i Norge nå hvor den samme vannlengden går gjennom 5-6 kraftverk før det er havet. Mm. Jeg sier ikke at det kan gjøres i alle, at det hensiktsmessig at det gjøres i alle vassdrag. Det klart at det avhengig av hydrologiske forhold, geografi og så videre og så videre. Men hva situasjonen? Altså, man bør ha en kartlegging av hva mulighetene før man da handler i panikk. For at hva hvis det sånn at at Norges energibehov i den fremtiden vi forstår, den fremtiden vi skal skue inn i, vil være dekket av forbedringer av det systemet som nå finnes, omorganisering. Mm. Da problemet løst. Men ingen har stilt spørsmålet. Ingen har gjort jobben. Og ingen vil gjøre jobben, for dette har jeg diskutert med flere folk innenfor dette energipolitiske systemet. Da. Hvem da? Nei, jeg har diskutert med NVE-sjefen for eksempel, altså både på Dagsnytt 18, tror jeg, og i Aftenposten. Boka handler jo blant annet om den diskusjonen. Hva ligger det motstand i? Hva plukker du opp i disse debattene og samtalene? Hvorfor gjør vi ikke dette? Nei, det er mange årsaker, så klart, men jeg tror at det har noe med synet på hva energi og hva energimarkedet og det har noe om synet på forholdet mellom menneske og natur. Helt sånne fundamentale spørsmål, egentlig. Fordi jeg tror det lett innenfor dette politiske, energipolitiske systemet å bare tenke innenfor et ganske snevert økonomisk univers, hvor alt liksom blir oppfattet som varer, og alt dreier seg om subsidieregimer der, og skatteordninger her, og altså man oppfatter det politiske, økonomiske ordningene som så å si skrevet i stein, eller veldig, veldig vanskelig å gjøre noe med. Det blir ikke mindre lett på grunn av alle relasjonen til EU, ikke sant? Som jo da også en faktor med ASER og alt det der. Men at man oppfatter det som mer eller mindre som sagt, skrevet i sten mer enn mulighetene for å gjøre noe med noe som jo menneskeskapt. Altså alle vet at alle dammene som finnes i disse elvene som nå tema, det plassert der av mennesker på et eller annet tidspunkt. Ok, men la oss kanskje vurdere å gjøre det på nytt. Altså, vi plasserer det ikke der, vi plasserer det her neste gang. Vi bygger det sånn. Vi lar det gå igjennom, ikke sant, det jeg nevnte i sted. Så man, og da vil det komme, det vil bryte med skatteregimer, det vil bryte med en del sånne, jeg vet ikke, vaner og konvensjoner og ordninger som man har etablert, som man ikke vil av en eller annen grunn røre ved, kanskje fordi at det er en samsvar med dominerende økonomiske interesser, at de fortsetter å være som de er, det kan godt hende. Men hvis vi ser på insentivene da, til Statkraft, Statnett, jakt på høyere priser, altså det er en veldig kjedelig retning å gå og skal modernisere den vannkraften vi har. Altså, det er ikke så veldig mye store penger å tjene akkurat på den fronten her, versus å tenke helt nytt da. Nei, det kan du si, selv om det er jo noen innenfor denne kraftsektoren som ønsker å gjøre det. Nå er det dessverre sånn at norsk ekspertise på dette feltet har blitt dårligere og dårligere. Det er nesten ingen som kan bygge vannkraftverk i Norge lenger. Hmm. Sånn at det som da var en
en spydodsindustri, kan du si. Det ikke det lenger på samme måte. Men nei, det klart at det kommer inn, man også trekker inn, altså, som en del av denne historien, når jeg skriver en god del om det, så man også forstår hva som skjedde da vannkraften ble helt omorganisert på 1990-tallet, fra å være styrt av småkonger, hadde han sagt, rundt om i fylker, og, som hadde da, som var leder av kraftverk, hvor ideen var å ikke tjene penger. Altså, dette var, vann var samfunnets infrastruktur, var et samfunnsgode, og man skulle ikke tjene penger på. Men dette var da et system som brøt med New Public Management, som brøt med den generelle privatiseringspolitikken på den tiden, til det verket ble oppløst, NRK ble oppløst. Men så gjorde man det samme med vannet. Som om vann var en ordinær vare. Ikke sant? Ja. Fordi at plutselig da, i løpet av veldig kort tid, så gikk man altså vekk fra dette systemet, hvor du hadde et kraftverk i en eller annen kommune eller fylke, med en eller annen, som jeg kaller en slags, eller som blir kalt en slags, så de var jo småkonger, i sitt område, så klart, for at de kontrollerte jo energi i århundre. Det er ikke en små, en liten jobb. Og mange var selvsagt irritert på dem av den grunn. Men de hadde allikevel, de var styrt av veldig klare retningslinjer om ikke-profittmaksimering. Mm. Og de var også underkastet en slags tradisjonell relasjon mellom kraftverket og befolkningen, om at det var en slags underforstått forståelse av at kraftverket var noe som skulle kompenseres i form av billig strøm til de som hadde tillatt at deres lokale miljø hadde blitt endret ved at kraften hadde blitt kontrollert av et kraftverk. Så det betød at en del av smøringen, så å si, for at folk gikk med på kraftverkbygging på den tiden, det var jo at det ble lovt billigere strøm til bedrifter og til fjøs og til oppvarming av egne hus. Mm. Så kom da denne liberaliseringen på begynnelsen av 1990-tallet, som da Norge var i spissen av, rett og slett. Det var ingen land som hadde privatisert, markedsorientert kraftsystemet sitt på den samme måten. Og det skjedde veldig, veldig fort. Språket endret seg veldig fort. Jeg siterer der noen av de som arbeidet med det, hvordan de sa at, hvordan de skildret vannet og vannkraften i løpet av veldig kort tid ble forstått innenfor et helt annet univers og med et helt annet språkbruk enn det tradisjonelt hadde vært i flere tiår, ikke sant, siden begynnelsen av 1900-tallet. Så vannet ble en vare, og så begynte man da å etablere børser, ikke sant? Først var det jo Statnett som var liksom den eneste børsen, men så begynte de å selge seg ut, så ble det bygd opp større og større, og så nå er det internasjonale storkapital som også eier børsene. Som da handler norsk kraft fra Vinstra, fra alle disse småstedene rundt om i Norge. Ikke sant? Sånn at samfunnets forhold til vannet, og samfunnets forhold til vannet som energiprodusent, og samfunnets forhold til vannet som vare, har jo da gått gjennom en enorm endring i løpet av veldig kort tid. Og nå er det jo på tatt ut da, på mange måter, av hendene til lokalpolitikerne. Veldig lite de kan gjøre, egentlig. Selv om mange av de tjener fortsatt penger på det, for at noen av de eier jo fortsatt kraftverk. Noen kommuner var jo så dumme at de selv, vi husker det, solgte seg ut, ikke sant? Faktisk. Men det er sånn at den endringen der, det er også noe som jeg tror at politikere da, og offentligheten bør reflektere mye, mye mer over, fordi at det er ved å forstå den endringen og de konsekvensene det har fått for hvordan systemet er organisert, men også hvordan man tenker om det. Alt det er det som legger rammene for hvordan dette blir diskutert, og hvordan det kan bli diskutert, og hvilke initiativer som så å si kan bli tatt. Og ha en sjans til å få oppslutning innenfor dette feltet. Det som det der må